Hei sann! Jeg heter Andreas Gullaksen, og jeg driver soveromsbutikken Sengemakeriet i Trondheim. Akkurat nå står vi foran dyne- og puteavdelingen vår i butikken, og jeg vil dra fram ett produkt i dag, og det er Saga-serien fra Norske Høye. Den finnes i et ganske bredt utvalg, der du har ekstra sval sommerdyne for deg som bare vil ha tynt og godt god dyne rundt deg. Og du har ei sval sommerdyne, du har ei medium helårsdyne, du har ei varm vinterdyne, og så har du ei ekstra varm vinterdyne for deg som fryser skikkelig masse. I den dyna her så er det brukt det som heter moskusandun. Moskusanduna kommer fra moskusanda, som oppholder seg veldig ofte i områder der det er ekstremt kaldt, rundt Antarktis for eksempel. Og det gjør at den utvikler en veldig stor og luftig dun, og det gjør den veldig godt egnet til å bruke i litt mer eksklusive dyneserier. De har også en pute, som finnes i en lav, medium og høy utgave, som gjør at det skal være ganske greit å finne riktig pute, hvertfall hvis du kommer inn i butikken og prøver litt først. Saga-serien er også brukt på Hotel Britannia i Trondheim og flere andre femstjerners hoteller, der de ønsker en ekstremt god kvalitet og en dyne som holder mange år. Derfor så har Saga-serien 15 års garanti. Den er også anbefalt av Astma- og Allergiforbundet, fordi at den avgir veldig lite støv og er godt egnet for allergikere. Så hvis du skal ha en dyne eller en pute som er av god kvalitet, som du kan ha i mange år fremover, så anbefaler vi virkelig Saga-serien. Du kan enten sende oss en mail, chatte med oss på nettbutikken, eller ringe oss, eller gjerne komme innom butikken, så vil vi gjerne prate med deg og prøve å finne riktig dyne for deg.